Ja, vi fortsetter med å legge sammen brøker med forskjellige nevnere. Vi er på oppgave 10D. Der står det 12 sjuedeler. Det er jo en uvektig brøk. Det spiller egentlig ingen rolle. Minus 5 seksdeler. Metoden er akkurat den samme. Utvid den første brøken med nevneren i den andre brøken. Og utvid den andre brøken med nevneren i den første brøken. Da får vi fellesnevner. 12 ganger 6 er 72. 7 ganger 6 er 42. Minus 5 ganger 7 er 35. Og 42 deler. 72 minus 35 er 37. 47 deler. Nei, 42 deler. Kan ikke forkortes mer fordi 37 er et primtall. Så det var hele oppgave 10. Så er vi på oppgave 11. Faktoriser disse tallene mest mulig. A, 12. Ja, vi bruker den metoden jeg har innført tidligere. 12 kan deles på 2, og da får vi 6. Det kan deles på 2, og da får vi 3. Det kan deles på 3, og da får vi 1. Faktorene er da de tallene som står her. Så 12 kan skrives som 12 er lik 2 ganger 2 ganger 3. B. Skal vi faktorisere tallet 36. 36 kan deles på 2, da får vi 18. Som kan deles på 2, og da får vi 9. Som kan deles på 3, og da får vi 3. Som kan deles på 3, og da får vi 1. 36 kan skrives som 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. C. Da har vi kommet til tallet 144. Samme metode. Del det på 2. Da får vi, ja, hva vi får? Vi får 72. Del det på 2, så får vi 36. Del det på 2, så får vi 18. Del det på 2, så får vi 9. Del det på 3, så får vi 3. Del det på 3, så får vi 1. Så 144, det blir jo litt mange faktorer i det da. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. D, 45. Vi har jo gjort den tidligere, så vi kan jo egentlig jukse litt og bare bla tilbake og se på det. Men vi hadde jo det her. Når vi holdt på med det her faktorisere og forkorte, så har vi det faktisk der. Men jeg skal likevel vise hvordan man gjør det. Siden det her er 45 kan ikke deles på 2, men det kan deles på 3. Og da får man 15. 15 kan deles på 3, og da får man 5. Det kan deles på 5, og da får man 1. Så 45 kan skrives som 3 ganger 3 ganger 5. Og på denne så har vi faktisk både E og F. E, 25. 25 kan bare deles på 5, og da får vi 5. Så kan deles på 5, og da får vi 1. 25 er lik 5 ganger 5. F, 78. 78 kan deles på 2, og da får vi 39. Som kan deles på 3, og da får vi 13. Som bare kan deles på 13, og da får vi 1. 78 kan da skrives som 2 ganger 3 ganger 13. Og det var da de oppgavene som hadde med faktorisering. Faktorisere mest mulig på oppgave 11. Så kommer det liksom en gjentagelse fra tidligere, oppgave 12. Faktorisere brøkene for kort mest mulig. A, 12 42 deler. 12 har vi faktorisert tidligere. Deler på 2, så får du 6. Deler på 2, så får du 3. 3, så får du 1. 42. Deler på 2, så får du 21. Det kan deles på 3, så får vi 7. Det kan deles på 7, så får vi 1.
det kan da skrives som 2 ganger 2 ganger 3 delt på 2 ganger 3 ganger 7. Vi kan forkorte 3 mot 3 og 2 mot 2, og så står vi igjen med 2 sjudeler som svar. B. 36 144 deler. En god del av de her har vi jo faktorisert tidligere, sant? For eksempel så har vi 36 der, og vi har 144 der. Så vi kan bare skrive faktorene, trenger ikke å faktorisere det på nytt. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 var den. 144 var 2 ganger med seg selv 4 ganger. Ganger 3 ganger 3. Vi faktoriserer, altså forkorter vi 2 mot 2, 2 mot 2. 3 mot 3 og 3 mot 3. Og nå blir det ingenting igjen i telleren, og da skal det stå et tall der. Og hva har vi igjen i nevneren? 2 ganger 2, det blir 4. Så det blir da en fjerdedel der. C. 24 72 deler. Ja, vi får faktorisere de to. 24 kan deles på 2, og da får vi 12. Deles på 2, og da får vi 6. Så kan deles på 2, så får vi 3. Og så kan det deles på 3, og da får vi 1. Og da er den ferdig faktorisert. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Så er det 72. Kan deles på 2, da får vi 36. Kan deles på 2, da får vi 18. Kan deles på 2, så får vi 9. Kan deles på 3, da får vi 3. Deles på 3, og da får vi 1. Skriv den i nevneren. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Stryke. Ingenting igjen i telleren. Da skal det stå et tall der. Og 3 igjen i nevneren. Så det her kan forkortes til en tredjedel. Til slutt har vi det. 1696 deler. Kan vi ta her. Deles på 2, så får vi 8. Som kan deles på 2, så får vi 4. Som kan deles på 2, så får vi 2. Og deles på 2, så får vi 1. Så 16 er da 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Så har vi 96. Deles på 2, så får vi 48. Som kan deles på 2, så får vi 24. Deles på 2, så får vi 12. Som kan deles på 2, da får vi 6. Som kan deles på 3, og da får vi... Nei, 2 først. Og så får vi 3. Som kan deles på 3, så får vi 1. Den er 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Stryke. Blir det 1 igjen i telleren, og 6. 2 ganger 3 er 6. Så det er det samme som en sjettedel. Ok, det var oppgave 12. Resten, flere oppgaver kommer i neste film. Et øyeblikk.